I Færde kommune har vi nå slått sammen to tilskuddsordninger for ubetalte kontingenter og medlemsavgifter til én ordning. Den nye ordningen heter Færder fritidskasse. Fritidskassa skal være med på å gi barn og unge mellom 0 og 24 år en mulighet til å delta i en fritidsaktivitet uavhengig av familiens økonomi. En fritidsaktivitet kan for eksempel være fotball, speideren, kor, dans. Færde fritidskasse kan gi tilskudd til én fast fritidsaktivitet eller deltakelse på cup eller leire, reise- og måltidsutgifter i forbindelse med dette. For å søke Færde fritidskasse, så må du ta kontakt med en som jobber i Færde kommune og som kjenner barnet godt. Det kan være en lærer, en helsesykepleier, en miljøarbeider eller noen andre som har kontakt med barnet eller familien. Du kan også ta kontakt med treneren, laglederen eller en som jobber i fritidsaktiviteten der barnet ditt er. Og så vil de kunne bruke et elektronisk skjema som ligger på kommunens hjemmesider for å søke. Vi anbefaler å søke før barnet starter på aktiviteten, og sørge for at du har fått svar på søknaden også før man starter. Når vi får søknaden, så har vi 3 ukers behandlingstid, men vi prøver å være så raske som mulig. Hvis du har spørsmål eller trenger veiledning knyttet til denne ordningen eller andre typer støtteordninger, så er du hjertelig velkommen til å ta kontakt med oss i Kulturenheten i Færder kommune.